Jeg heter Linn, og jeg jobber på biblioteket på Rong. Nå skal jeg lese en bok til dere om en gutt som heter Tambar. Tambar skal snart begynne på skolen. Kanskje det er noen av dere som skal begynne på skolen etter sommerferien? Det er spennende. Nå skal vi høre hva skole Tambar skal begynne på, for den er ganske spesiell. Men jeg tror ikke det er en sånn skole du skal begynne på. Men hva vet jeg? Denne boken heter Tambar begynner på skolen, og den er det en mann som heter Tor Åge Bringsvær som har skrevet. Han har skrevet masse bøker. Tambar og Gurine er bestevenner. De er 6 år, så nå skal de begynne på skolen. Og de håper at de kommer i samme klasse. Men de kan ikke gå på en vanlig skole. For da vil noen oppdage at de er troll. Heldigvis finnes det en egen trollskole. Den heter Tårnskolen, og den ligger djupt inne i Trollheimen, som er et stort fjellområde langt opp i Trøndelag og Nordmøre. Langt vekke. Og det er langt å kjøre. Så Tambar og Gurine må flytte hjemmefra og bo på skolen. Og bare komme hjem i feriene. De både gleder seg og gruer seg, og da kan jeg forstå. For det er nok sikkert litt skummelt å flytte vekk fra mamma og pappa når du er 6 år. Men så er det jo litt spennende å treffe nye venner, og litt godt å vite at du har bestevennen din med deg. Det blir litt spennende å møte andre trollunger, da, sier Tambar til Gurine. Men du må love å ikke gå ifra meg, for du er den eneste jeg kjenner der, svarer Gurine. Foreldrene skal selvfølgelig følge dem til skolen den første dagen. De kan ikke reise alene. Mammaen og pappaen til Gurine har nettopp kjøpt seg en svær bil, og der er det plass til alle. Vi har vel husket tannkoster vel, Tambar, sier mamma. Mamma, det var jo du som lå han i sekken. Er det sånn som de reiser på tur? Da er det hjemme hos oss i hvert fall. Men de starter litt sent. Vi kommer så alltid sent av gårde. Sånn er det bare når mange skal av gårde. Så de rekker ikke fram på en dag. Men heldigvis har mamma til Tambar ei søster, så de kan overnatte oss på veien. Tante Gustava, hun bor i ei fjellhøle. For hun liker at ting er litt gammeldags. Men hun syns det er skikkelig hyggelig med besøk. Og vet dere, tante Gustava, hun bor ikke alene. Hun bor i lag med skikkelig mange lemen. Bitte, bitte små skjønne lemen. Så flyger rundt, og nei, de flyger ikke, men de piler rundt i leiligheten hennes, inn i fjellhølet. Tante Gustava har masse ting som står hulter til bulter. Og når Tambar og Gurine og mammaene og pappaene kommer på besøk, så er tante Gustava så glad. Og jeg tror faktisk at lemmene er enda gladere. Tante Gustava har lagt kaker til dem. Lemmene prøver å snakke. Og så piler de rundt på bordet. Hva er det han sier for noe? Mammaen spør jo bare om du vil ha litt mer kaker. Det må være gøy. Når de hadde lagt seg om kvelden, så snakket Gurine og Tambar i lag, og så sier hun til han at du hadde det nok skikkelig fint her når du har vært her hos tante Gustava på ferie. Ligge inne i fjellhølet her i lag med alle tingene hennes og bøkene hennes og alle lemmene hennes. Ja, det var en fin plass å være. Neste morgen så må de skunde seg av gårde. Og utpå ettermiddagen så er de endelig framme med den delen
som heter Trollheimen. På sørsiden av en dal som heter Innerdalen, kan de endelig se plassen hvor skolen ligger gjemt. Det er et 1500 meter høyt fjell. Wow, da er høyt. Og da fjellet minner nesten om en pyramide. Fjellet heter Innerdalstårnet. Og det er derfor skolen har fått navnet Tårnskolen. Nå står de og ser opp på fjellet. Og mammen og pappen og tenker på tilbake igjen, for de har faktisk gått på denne skolen. Det er rart hvor fort tida går. Jeg synes nesten det var så i går jeg var elev på denne skolen sjøl. Ja, det var litt av ei tid. Det siste søskenet de ga og klatra. Det er òg laga en forheksa veisperring, sånn at ingen mennesker skal finne stien som fører veien fram til skoleporten. Veisperringen er et forvirringsskilt, hvor det står skrevet 'Gå ikke denne vei'. Skiltet står på en plass der veien deler seg i tre. Alle som ser det, får lyst til å snu, eller velge stien til høyre eller venstre. Det er ingen som har lyst til å gå rett fram. Foreldrene til Tambar og Gurine vil nesten snu, de òg. Men de vet jo at det er en forheksa veisperring. Men samtidig så vet de at hvis de bare er litt trassige, og bare fortsetter rett fram, så vil de komme fram på rett plass. Inngangen er skjult bakom et lite fossefall. Og da står det et snilt, gammelt troll og ønsker de velkommen. Jeg er portvakt og vaktmester. Velkommen til Tårnskolen. Ser han litt på dem og så ler. Jammen er det ikke han Alvor Hoppestad! Ja, deg husker jeg godt. Du var en skikkelig liten luring. Oi, oi, oi. Ja, der er du, ja. Da ser de skolen, sier han og peker til Tambar og Gurine. Han ligger godt gjemt for verden. Her kan ingen sjåes. Men for lufta går det vel an, sier Tambar. Nei, vi har spent et digert nett over hele dalen. Vi kan sjå ut, men ingen kan sjå inn. Nettet er fullt av falske bilder på oppsida, sånn at når menneskene flyr med fly over, så ser de bare bilder av stein og snø og is. De ser ikke at det er en flott skole, og at vi er her. På den åpne plassen framfor skolen er det mange unger og voksne. Å, jeg tror akkurat vi kom tidsnok, sier mamma til Tambar. For nå kommer det fram et gammelt tohoda troll fra den store inngangsdøra. Det stiller seg opp på trappa og ringer med ei klokke. Velkommen, alle små og store troll, sier det ene høvet hans. Og da mener vi både elever og foreldre, sier det andre høvet hans. Jeg er rektor på denne skolen, sier det første høvet. Og da er jeg òg, sier det andre. Det tohøvet trollet heter rektor Grimsborg. Han sier at skolen egentlig ikke begynner før i morgen, men at denne dagen skal alle nye elever og deres foreldre bli bedre kjent med skolen. For sjøl om nesten alle mamma og pappa har gått på denne skolen her, så er det faktisk skjedd en del nye ting. Vi følger litt med i tida. Han ber at alle voksne må komme med han, så skal han ha et sånt foreldremøte. Og imens så skal noen av lærerne vise ungene hvor de skal bo. Og jeg tror Tambar og Gurine er skikkelig spent nå. Rommene ser ut så sånn som det gjør på hotell. Har dere vært på hotell? Der er det flotte rom, sant? Og hvert av de har sengeplass til to elever. Det er òg to pulter
og alle rommene har eget bad og toalett. Åh, så fint det er her! Ja, vi vil jo at alle skal trives, sier jeg, til læreren som heter Maja. Det skal jo være heimen deres i nesten 10 år. Kan Gurin og jeg få bo i lag? Sier Tamba. Nei, sier Maja. Da går nok ikke. Gutter og jenter skal bo hver for seg. I hver sin etasje. Åh, men da må jo vi bo i lag med noen vi ikke kjenner, sier Tamba. Og Gurin og jeg er bestevenner. Jeg blir nok snart kjent med mange andre, sier Maja. Da pleier jeg å gå så fint så. En part av de andre guttene som går i lag med de begynner å le. Bestevenn med jenta! Da går han! Han bare kjenner at han blir flau. Og han kjenner at han blir rau i hele ansiktet. Og han knytter hendene sine og prøver å late seg ingenting. Ikke bry deg om de, sier Gurine til han. Tamba skal bo i lag med en gutt som heter Hjalmar. Vil du bo i overetasjen eller underetasjen på den etasjesengen vår? Spør Hjalmar. De har fått et skikkelig fint rom. Og Gurine skal dele rom med en jente som heter Runhild. Og hun de finner ut at de skal dele kommoden imellom seg. En tar venstre delen og den andre tar høyre delen. Og jeg tror dette her går fint. Jeg håper det går fint. Læreren Maja viser de klasserommet. Dere skal heite klasse 1A. Og nå kan jeg velge hvor det skal sitte. Og alle stormer inn. Det er kamp om plassene. Første mann får finne seg en pult. Tamber og Gurine vil jo veldig, veldig gjerne sitte ved siden av hverandre. Og da greier de. Men Tamba merker at noen av guttene ser på han og ler. Der var det jentegutten igjen, sier de. Og Gurine, hun er rasende sint. Mens de venter på at de voksne skal bli ferdig med dette foreldremøtet sitt, så går alle ungene ut på lekeplassen. Og Tamba og Gurine har funnet seg en humpedissa. Og da synes vi det er skikkelig gøy. Men nå kommer det 3 gutter bort til dem for å erte og krangle. Ikke bry deg om de, sier Gurine. De er bare misunnelige på oss. Misunnelig, sier en av guttene, og så skubber han Gurine ned ifra humpedisso. Selv om han er bare 6 år, han også, så virker han egentlig ganske mye større og sterkere. De 2 andre guttene tar tak i Tambar. Jentegutt! Jentegutt! Vet du ikke at den som leker med jenter blir jentet også? Og du er den største pysen vi noen gang har sett. Han bare prøver å komme seg løs. Men de andre sterkere. Dette er jo ikke menneskegutter, men ekte troll, sånn sa han selv. Han som skubbte Gurine ned fra humpedisso og kom bort til dem. Han har nevene full i sand og jord. Nå vil han gnida inn i fjeset til Tambar. Flere andre unger kom til, og de står i en ring rundt Tambar og guttene. Langt vekk kommer de voksne endelig ut for å møte. Mammaen til Tambar vinker og ler. Ui! Hun tror jo at de koser seg, og hun misforstår hele opplegget. Så hyggelig at du har fått deg en venn allerede! Roper hun ned. Å nei. Det virker som alle har glemt Gurine. Men nå har hun reist seg og børstet jord og sand vekk fra kjolen sin. Og hun brøyter seg vekk vei gjennom flokken av barn. Prøv dere på meg i stedet før, sier hun høyt og stiller seg opp foran de sterkeste guttene. En sånn liten pysemor som deg. Han prøver å skubbe henne. Men Gurine tar tak i armen hans og vrir han rundt. Au! Det gjør vilt! Det er da som meningen, sier Gurine da, og kaster gutten høyt til værs.
Nå er Gurine sint. De to som holdt han bare slapp tak i han og rygget forskrekket unna. Men Gurine springer etter dem. Grip den ene og dytter han mot den andre, så begge to dett. Hjelp! Den jenta der er ikke riktig klok! Ja, så har det kanskje lært da til en annen gang, sier Gurine. Tambar er bestevennen min, og hvis noen prøver å gjøre han noe ilt, så får de med meg å gjøre. Nå er de voksne kommet helt bort til dem. Rektoren er med også. Han nikker og rister på de to høvene sine, og ber ungene om å roe seg ned. Nå må vi slappe av her. Vaktmestertrollet er også kommet. Og hvem er foreldrene til dine, jento? Sier han og peker på Gurine. Pappen til Gurine kremt. det er meg. Halvor! Ja, da kunne jeg vel tenkt meg. Du var alltid en luring og en rabagast. Og da ser jammen meg ut som døtre de er helt lik. Velkommen til tårnskolen, frøken Hoppestad. Har du alltid vært så sterk? Spurte han bare. Alltid. Hvorfor har ikke du sagt noe da? Ingen måtte jo vite da. Ikke mamma engang. Hæ? Det var pappa som ville det sånn. I all hemmelighet så passet han på at jeg fikk litt mindre til den gule svakhetsdrikk hver dag. Hvorfor det da? For da at jeg er jenta, og da mente pappa at det var lurt at jeg hadde litt ekstra krefter. Men jeg skulle ikke bruke dem før det var veldig, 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 veldig viktig og helt kjempenødvendig. Wow! Sier Tambar. Wow, wow, wow! Da betyr jo at bestevennen min er den sterkeste trolljenta i hele verden. Han gir henne en god klem, og halene deres krøller seg inn i hverandre. Jeg tror det kommer til å gå fint her på tårnskolen, sier Tambar til slutt. Da tror jeg òg, sier Gurine. De kan bare prøve seg å ødelegge for oss, sier hun. De står og ser utover den hemmelige dalen. Rett framfor de er en stor sommereng med massevis av blomster. Og lenger vekke ser de elva glitre i det skrå solskinnet. Og vi skal være bestevenner for alltid, sier Tambar. Så lenge vi lever, sier Gurine. Det er fint å ha en bestevenn. Jeg håper du har en bestevenn. Jeg håper du er en bestevenn.